at least one of those coming up. Vi har kommit fram till Moose Creek. Det är klart till att börja jakta. Här ser dere leiren jag har sett upp. Som sagt är det inte helt öde här, men det är akkurat vid flystripa. Här har vi flystripa. Här går det någon whitetail deer, vithalhjorter. Jag har inte låtit att skjuta på flystripa så de får gå i. Här sånn ser vi en liten buske. Der sånn ser vi en stor hei. Her ser vi litt av terrenget jeg driver jakter i. Det temmelig bratt. Clearwater River. Nå i dag har jeg akkurat skutt min første whitetail deer her i Idaho i USA. Jeg har akkurat bært hjem at huet og to boger, og nå må jeg gå og hente resten. Den fløy 50 meter, og så snudde den seg, og det skulle den ikke ha gjort. Nå har jeg akkurat grillet hjertet på hjorten og etter det. Nå er det sannsynligvis den siste dagen min her ute i ødemarka. Jeg har skutt en hjort og en bjørn, så jeg er fornøyd. Så jeg tror jeg dropper å jakte på elken. Jeg har kokt rein bjørnskallen min. Her koker det bra nedi. Well, that's only if they really knew your name.
sånn.